Vil du sitte, skal vi sitte sammen, eller er det å ha en samtale, liksom, eller? Jeg heter Siri Hermansen, og jeg billedkunstner. Jeg jobber med steder som har gjennomgått dype kriser, og jeg har vært spesielt opptatt av hvordan mennesket og naturen tilpasser seg store endringsprosesser. Hva slags type overlevelsesstrategi som oppstår på disse stedene. Hvordan ble du interessert i kunst, og hvordan begynte du å jobbe med kunst? Åh, det er kjempelenge siden. Det er... Når jeg gikk på gymnaset, så kjedet jeg meg ganske mye. Så jeg satt og tegnet i alle timene. Så flyttet jeg til Italia for å lære italiensk, og så kjedet jeg meg veldig der også, på den skolen. Så da gikk jeg ned på Kunstakademiet og så spurte om en professor om jeg kunne få lov til å være med i timene deres, da. Og om han kunne lære meg å tegne. Så da fikk jeg lov til det. Og du sa du jobbet med steder som hadde gjennomgått krise. Ja. Hvordan begynte det? Hva var inspirasjonen? Eller hvordan fikk du den inspirasjonen? Nei, altså jeg vokste opp under den kalde krigen. Og da var det veldig mye spenninger mellom liksom, øst og vest. Og jeg ble veldig opptatt av hva som foregikk på en måte i kommunistiske regimer, fordi vi visste så lite om det. Det var veldig mye propaganda både fra øst og vest. Og så var det jo Tjernobyl-katastrofen som på en måte også preget oss, da. Fordi vi var jo livredde for at det skulle bli atomkrig, faktisk. Og så var det Alta-aksjonen i forhold til samene. Så jeg har vært opptatt av liksom store spørsmål som kommunisme, kapitalisme. Så det har veldig mye med faktisk min ungdomstid å gjøre. Og barndom, og hvordan jeg ble preget av oppveksten min. Da. Så kom jeg fra en ganske politisk familie. Hvor vi har diskutert mye politikk opp gjennom alle år. Kan du fortelle litt om det verket du har her? Ja, det er faktisk fra 2007, så det er veldig gammelt. Og jeg er kjempeglad faktisk for å få vist det i Norge. Fordi det ble laget til en stor europeisk utstilling som turnerte i flere år. Da. Og så var det noe som het Interkult i Stockholm som kuraterte og organiserte det. Så utstillingen het SIS, og da var poenget at man skulle på en måte jobbe med en tematikk som hadde med Østersjøen og Svartehavet. Og så ble vi sendt rundt, det var kunstnere fra hele Europa. Så jeg ble sendt til Istanbul og til Svartehavssiden. Og da ble jeg veldig fascinert av bønneropene. Og på den tiden så var det en del diskusjoner i Oslo, eller i Norge, fordi det var forbudt å ha innkalling til muslimsk bønn da, i det offentlige rom. Så på en måte så var det en respons til det, eller fra den siden en respons til den debatten. Men dette verket heter i hvert fall Borderline. Og det er en kristen bønn, og en muslimsk bønn, og en jødisk bønn. Så det er gjort opptak i Tromsø, Istanbul og Stockholm. Og alle som synger har fått velge hvilken bønn de synger, eller hvilken bønn de vil ønske å ha med i dette prosjektet selv. Og jeg skjønner jo bare den norske bønnen, fordi den er på norsk. Men nå fikk jeg høre faktisk at presten her i denne kirken, i Lillestrøm kirke, visste at den muslimske bønnen var innkalling til bønn, mens den jødiske var liksom under gudstjenesten. Og den norske er liksom avslutningen på gudstjenesten, så det er jo en ren tilfeldighet, så det synes jeg var ekstra fint. Da. Men det er egentlig et prosjekt som da skal være utendørs, i det offentlige rom, og hvor disse bønnene
er montert i et triangel, så de snakker sammen på en måte. Noen ganger er de hver for seg, og noen ganger så kolliderer de inn i hverandre som en slags diskusjon, da. I verden i dag så er det jo millioner på millioner av mennesker som er troende, og tro er jo både en trøst og også gir håp på en måte. Så når jeg har på en måte samlet tre av de store verdensreligionene i denne dialogen som det tross alt er, når de snakker sammen gjennom disse ulike bønnene, så er det jo også et uttrykk for ulike kulturer, ulike språk, det at man ikke forstår hverandre. Det er et uttrykk for storsamfunnet og det lille individet. Og disse spørsmålene har jeg på en måte ønsket at man skal reflektere og kanskje meditere over når man står og hører på den lydinstallasjonen. Hva synes du om å ha liksom, en kirke som utstillingsrom? Har du noen utfordringer med det? Ja, jeg synes jo at det offentlige rom, det er jo et mye mer nøytralt rom, faktisk. Og dette er jo et kristent rom, så det påvirker jo selvfølgelig arbeidet, men samtidig så synes jeg det var utrolig vakkert å høre det i både som et innendørs verk og oppi klokketårnet sammen, og spesielt å se det også sammen med de andre arbeidene. Så det gir en sånn en ny innfallsport da, til arbeidet, synes jeg. Så det har vært spennende, og det var veldig fint å se det ferdig installert. Tusen takk. Tusen hjertelig takk.